Dios, hay un bosque. ¡Pri! Jobb igjen. Stille for en ball. Mathias! Inn i feltet! Fort! Nei, inn i feltet. Espen, ligger i tur. Flott. Bak her. Hei! Det ikke lov. Inn i feltet, Mathias. Ja, slå. Riktig, dommer. Bra. Sajon, du må komme ut med en gang her, og få ball! Mer initiativ! Tilbake! Einar og Einar, inn tilbake, inn i bur! Effe, du får rytte dette her. Bra!
Rapé, ah, mas como é infertil,